Ok, da starter vi dagens forelesing. Velkommen til dere som har logget på. Jeg vet ikke hvordan svære er det de er, men her er det. Skulle gjerne snutt kameraet mitt, men det er ganske grått I dag. Og regn, noe vi ikke har hatt mye av her I Sogndal og I Sogn. Ok. Over til dagens tema. Billigare strøm, ja. La oss se på det på den måten. Godt poeng. Jeg kan jo si da, igjen skulle jeg ha visst med kameraet mitt da, men jeg har jo et ganske stort solcelleanlegg. Så jeg jo litt sikker, ja, ok at strømmen såpass dyre, og det betyr jo at jeg får bedre betalt for strømmen jeg sender ut på nettet. Ja, men jeg skal kanskje ikke provosere dere med akkurat da. Dagens tema kryptografi, blant annet. Vi må se på de kryptografiske grunnelementene, som jeg har kallet det, altså de kryptografiske byggesteinene I bitcoin. Og vi kan I mange tilfeller si de fleste kryptovaluta, uten at vi trenger å bry oss så mye om dem, men dette går igjen I de aller fleste kryptovaluta. Låt oss se på lista over forelesinger, like, I hvert fall kan vi jo etterrasjonalisere og si at dette har vi gått gjennom. Etter min oversikt vi kommet til den 8. forelesingen, og vi skal snakke om digitale signaturer, hashfunksjoner, Merkle-tree, Vi skal se på adresse I bitcoin. Vi skal se på en transaksjon fra A til Å, eller fra start til slutt. Eller slutt og slutt, det kan vi nå se. Og vi skal også ikke minst se på hva fullnoda sine oppgaver, og hva graverne sine oppgaver. Jeg har jo Og så ser de videre I den grad jeg kommer jo til å følge noenlunde det oppsettet her fremover. Det kan bli noen forandringer, men det de vil se at vi nå I ferd med denne forelesingen, så har vi gjort storparten av grovarbeidet på teknologisiden. Det har vært mye teknisk så langt. Det blir litt mer, men nå beveger vi oss fra neste gang over på litt andre tema, blant annet de viktige interessegruppene I Bitcoin-universet, og ikke minst den spennende maktfordelingen som mellom de gruppene, om vi skal komme inn på forgreininger eller forks. Vi skal inn på blokkjedearkitektur og konsensusmetoder. Det blir jo litt mer teknisk igjen da. Så skal vi begynne å snakke om penger, altså bitcoins og økonomisk system. Og da er det mye interessant. Hva penger egentlig? Ja. Men I dag altså kryptografisk grunnelement. Først la oss se på en full klient, altså det vi også kaller full node. Og da vet jeg, de som har lastet ned Bitcoin Core-programvaren og kjører den på enten en PC, Mac, altså desktop, eller de har bygd en egen full node ved hjelp av en enkel Raspberry Pi, for eksempel. Det jo, hvis de har litt tid, hvis de har tid og interesse, anbefaler jeg absolutt da.
det finns många instruktioner på YouTube hur du kan göra det. Bland annat är det en kapp och fin introduktion av Erik Dahle. Erik tror jag blir mer känt med om lite. Och de kan också köpa fixfärdiga fullnoder. Så regel är byggde på, oftast är det byggde på Raspberry Pi. Men då är allt sammen, sett sammen av producenten. Så det är bara, nästan bara att koppla till ström och nätt i gång och så är det upp och köra. Jag har ett par slik. Jag har flera Bitcoin-noder som surrar går. Bland annat en avlagt bärbar PC. Jag har också en dedikert färdig uppsatt Bitcoin-node som heter Noodle One. Jag hade också en som heter Casa Node. Men Casa har slutat att laga det, så den är lite ja, på en måte lite föräldrar blir inte väl lika hilden. Hvis du köper en fixfärdig node så får du också regel med en lightning node. Så vi får bägge delar. Ja. Alltså detta är det många viktiga Bitcoin meme om du vill, alltså motto, leveregler, vet inte om jag ska översätta det till. Men denna är bland det viktigaste. Don't trust, verify. Den genomsyrar allt i Bitcoin. Jag vill nästan säga att detta är huvudregeln i Bitcoin. Och jag vill säga att det är kanske det som sätter Bitcoin i en egen klass för de flesta andra kryptovaluta. För Bitcoin-miljöer så är det extremt viktigt att du är självständig och att du kan checka allt på egen hand. Och detta kommer vi in på när vi ska se lite på diskussionen om blockstörelse och varför den blev så betänt och varför den var ganska dramatisk. Det handlar om detta här. Att alla ska i utgångspunktet vara, ha möjligheten till att köra sin egen Bitcoin-node, vara fullständigt självständig och oavhängig av alla andra. Och där är du om du kör din egen Bitcoin-node. Och då kanske koppla upp i mobillommebokmotorn. Det är en god modell. Akkurat detta slagordet, eller meme om du vill, det är ju en vri på Ronald Reagans kände utsagn i förhåll till Sovjet den gången. Det var ju för Ryssland, för Sovjet sprack upp. Men i tillnärmningen till Sovjet den gången och för Sovjet och Gorbachev så sa Reagan trust but verify. Alltså de skulle etablera tillit, men de skulle också checka och inte godta allt de fick servert ifrån Sovjetunionen. Men i Bitcoin heter det att du inte ska stola på någon. Du ska verifiera allt. Ja, och det är viktigt att så många som möjligt kör en full klient eller en full node. Det är det som är med att styrka och göra Bitcoin-nätverket säkert. Och så har vi ju då också sagt den förenkla klienten, så då i stor grad vill säga i mobillommebok. Och då vi gick igenom Bitcoin-dokumentet så var ju det ett eget kapitel med Simple Payment Verification. Och viktigt också var att hvis du kunde ha i mobillommebok så är du avhängig av att få data från en fullnode. Och då följer du inte den första leveregeln, don't trust, verify. Du kan inte med i mobillommebok verifiera att information du har fått är korrekt. Du må faktiskt stola på fullnoden du har kopplat upp mot. Och då vet inte alltid, så regel vet du heller inte hur noder du är kopplat upp mot. Uppgåven till en
full klient eller en full node är då att checka att transaktionen följer reglerna. Reglerna som är beskrivna i Bitcoin-protokollen, alltså Bitcoin-programvara. En full node ska också sända vidare transaktionerna så han eller hon mottäcker, eller den noden mottäcker. Och så rutar de vidare i systemet. De ska nå hela nätverket, de ska nå alla noder i nätverket. Noden ska också checka att nya blocker som blir presenterade från gravaren, de följer reglerna. Och noden ska hjälpa till med att vidare sända blocket. Propagering så det heter, alltså det brer sig i nätverket omtrent så ringar i vatten. Och så har ju fullnoden i uppgåva att servera transaktioner, information till lättväxtklienter, mobil, appar. Och noden har också i uppgåva att försyna andra fullnoder med nya blocker när dessa har varit borta från nätverket i stund. Alltså det måste ju ske en synkronisering. Hvis jag skruvar av noden min så surrar jag gaur uppe på loftet, så måste han synkronisera, för han har inte fått med sig de sista blocken som är lagt i blockkedja. Då måste han hämtas, de måste hämtas från noden så denna min nod är kopplad upp mot, och så måste han synkronisera och men väl märka att noden min checkar på egen hand att allt stämmer. Han måste bara få blocken tillsänd från andra noder. Här kommer i lång lista med uppgåvor som en full node har när det gäller check av transaktioner. Det är ganska mycket och vi ska inte gå i detaljer här. Jag har uthävat någon punkt. Kan du diskutera skoffen någon så är alltså alla viktiga på sin måte, men någon är, har vi på en måte ett lite klarare förhåll till än andra. Det första här är ju att man måste checka att syntaxen är korrekt. Alltså en bitcoin-transaktion ska formas efter speciella regler. De måste vara på plats eller så måste transaktionen avvisas. Så måste det vara en invärdi eller utvärdi, in- och utvärdi. Att ingen av dig är tomme. Så kommer en viktig check här. Störelse i bytes. De måste vara mindre än lik max block size. Och den fysiska gränsen i Bitcoin är 1 megabyte. Så vart har gjort en liten vri för 4 år sedan. Efter en uppgradering så gjorde att det blir plats i flera transaktioner, så den reella platsen vart ju minst dubbla utan att den fysiska blockstörelsen vart häva. Det var viktigt. På måten det var gjort, men vi ska ju ta det, komma tillbaka till det. Men det är ju att signaturer så allt har varit checkat i transaktionen, det vart skrällt bort, lagrat i en annan plats. Och detta heter segregated witness, adskilt vittne. När du har fått bekräftat signaturer i transaktion så tränger du inte ta vara på dig, i alla fall inte i blockkedja. Det kan du skrälla väck, laga en annan plats. Därmed så fick du plats till flera transaktioner. Så kommer jag också en viktig regel. Det må inte vara, det må vara lovliga pengar, alltså det må vara uppgitt i Satoshi, det må vara innanför de gränsen som Bitcoin-systemet har sett. Spörsmål här om en full klient kan verifiera om en transaktion är gyldig. Ja, det kan han, och en full klient vill avvisa transaktioner som inte är gyldiga. Det gör han på egen hand utan att spöra andra. Så det är nog alla noderna tar ställning till själva.
så må Nordaden sjekke at at det ikke er en Coinbase-transaksjon. Altså første transaksjonen i hver blokk, det er da den den belønningen så graver den for, og så de lager til seg selv. Det er en spesiell transaksjon som har på en måte spesielle regler, og Nordaten må sjekke at ikke andre transaksjoner prøver å bruke de samme egenskapene, om du vil. Vi hopper frem til nummer 8 her. Viktig å sjekke at du ikke alt har en samme transaksjon i transaksjonssamlingen, som blir kallet mempool, altså memory pool, eller at den er finst i blokk i hovedkjøen. Altså igjen, hindrer dobbeltbruk. Og hvis den eksisterer, så må denne transaksjonen avvises. Spørsmålet her. Ja, en miner, en graver, må kjøre en fullnode. På lik linje med andre fullnoder. Og så har jo graveren selvsagt spesialprogramvare for sin del av operasjonen, men de må kjøre en fullnode på samme måte som andre fullnoder. For de må være avhengig, de er jo helt avhengig av at transaksjonene når frem til dem. Skal en transaksjon prosesseres, altså bli behandlet av egentlig graveren, da, men la oss si nettverket, så må han nå frem til en graver. Han kan ikke nå frem til alle, men han må i det minste nå frem til en. Så de må kjøre fullnoder, de også. Så regel nummer 11 her. Den sjekker, altså når det gjelder Coinbase-transaksjonen, altså der graveren 10 ordner nye bitcoin til seg selv, da er det en regel som sier at den transaksjonen kan ikke brukes før det har kommet 100 nye blokker. Altså confirmations, altså bekreftelser i bitcoin og for alle andre blokker, det er det samme som blokker. Vi snakker gjennom at en bitcoin-transaksjon er sikker etter 6 bekreftelser. Det betyr hvis det har kommet 5 nye blokker på etter den blokken der den aktuelle transaksjonen er. Så confirmations er det samme som blokker, nye blokker. Og en graver har ikke lov å bruke denne her belønningen før det har kommet 100 nye blokker. Og de kan de tenke deg hva er grunnen til at nå er det sikkert godt i her for å være på sikre siden. Hva er grunnen til at graveren ikke kan bruke belønningen sin med en gang? Det, i mange tilfeller vil det være fristende. Ja. Det er, som blir sagt her, at hvis det skulle skje en splittelse i nettverket, så oppstår det tvil om hva slags grein er den gyldige. Og det kan ta litt tid å avklare det. Og hvis en graver da hadde brukt Coinbase-transaksjonen med en gang, så kunne en risikere dobbeltbruk. Og det forhindrer dobbeltbruk, dobbeltspending, igjen, på graverens side. Regel nummer 14. Den er jo ganske grei da. Summen av input, innverdier, må være mindre enn summen av utverdier. Altså, sagt med andre ord, du kan ikke bruke mer penger enn du har. Så enkelt, så da. Så det er jo en litt sjekk da. Men jeg lurer på, hvorfor står det ikke da mindre eller lik? Kan innverdi og utverdi være like?
regelen her sier jo da, da. Hvorfor kan de være like? Hva er det et uttrykk for? Hvis du har en bitcoin som innverdi, og du har en bitcoin som utverdi, da ser det ut til å være ok. Hva er følgen av en slik transaksjon? Ja, det har med transaksjonskostnader eller gebyr å gjøre, sant? Men det betyr at det er lov å sette gebyret til null. Det er jo det som er den indirekte effekten her. Hvis inn- og utverdi er like, så er det en gnier som prøver seg. Har ikke lyst til å betale noe i gebyr. Det er lov. Men da må vedkommende kanskje forvente at den transaksjonen blir liggende. Kanskje blir han aldri prosessert. For hvorfor skulle en graver være interessert i å ta opp en transaksjon som ikke gir noe inntekt i form av gebyr? Jeg tror ikke du ville fått den igjennom, rett og slett. Det er lov, men han ville mest sannsynlig bare blitt liggende i mempool. Ja. Det var vanlig før. Fin presisering her fra Håkon. I tidlige tider så var det jo sant, bitcoin var verdt nesten ingenting, og det var, ga jo på en måte ikke noe mening med gebyr, sant, så det ga mening den gangen, viktig poeng. I dag gir det på en måte ikke mening, fordi du vil ikke få en slik transaksjon gjennom. Regel nummer 19 her, ja, videresending til andre noder som jeg var inne på. Og så er det sjekken og blokka. Dette gjør også alle fullnoder eller fullklienter. Jeg bruker fullnode, fullklient om et annet. Ja. Igjen, sjekke syntaksen. Blokken må være formet på en spesiell måte. De må ha bestemte felt i hoveddelen, altså block header, og transaksjonene må også være ordnet på en spesiell måte. Regel nummer 4 er viktig, altså alle er viktige, men den er i hvert fall viktig. Hash-verdien må oppfylle vanskegraden. Må sjekke at rent praktisk da, at det er nok nuller i hash-verdien. Hash-verdien er da mindre enn oppgitt grenser. Og så ser de på regel nummer 5, uten at vi skal ta det i detalj. Men jeg var inne på at tidsstemplingen i bitcoin er viktig for ordning og kronologisk ordning av transaksjoner. Den eksakte tiden er ikke så viktig. Og her ser de at her er en bra slingringsmåned. Tidsstemplingen kan ikke være mer enn 2 timer fram i fremtid. Men ellers er det et bra intervaller. Og tidsstemplingen har jo også vært brukt. Altså, graverne har en utfordring når de skal drive prøving og feiling med ulike hash-verdier. Vi kommer inn på det litt senere. Jeg tenker det da. Det er jo da, hvor mye har du? Du må jo variere et eller annet for å få nye hash-verdier. Og hva er det du kan variere? Det er jo denne nonce-feltet, sant? Vi skal se at det der er oppbrukt på brøkdelen av et sekund. Dermed har du prøvd alle de mulighetene, og da, hva prøver du da? Ja. Igjen, sjekk av første transaksjon. Det må være en Coinbase-transaksjon. Og en Coinbase-transaksjon, den har bare en input, og den har en hash-verdi som er lik 0. Og en teller som er minus 1. Så Coinbase-transaksjonen må være i blokker, den må være formet på en spesiell måte. Nummer 10 her, verifiser Merkle hash. Ja, vi kommer til hash Merkle 3,
og hvordan de fungerer. Men jeg må sjekke at alle transaksjonene I blokken til slutt gir den hashverdien som oppgitt I Merkle 3. Vi har en regel her om, enda en regel om tidsstempling. Og blokken blir avvist hvis tidsstemplingen mediantiden og de 11 siste blokken. Da må jeg bare si jeg usikker på. Igjen har jeg vel med hvor mye du kan variere den tidsdelen og tidsstemplingen. Det noen skranker her, så du må holde deg innenfor. Ja, godt spørsmål. Hvordan fungerer tidsstempling når du driver på ulike sider, om du vil, og jord I? Jeg tror nok, uten at jeg helt sikker, så tror jeg at tiden må opp, altså den Unix-tiden du oppgir, den jo da oppgitt enten det UTC eller en eller annen standard. Du kan ikke bruke lokaltid her, du må oppgi den i globalt tidsstandard. Rekner jeg med. Så det noen flere sjekker her som ikke går. Ja, så bra. Får du svar med en gang. Antall sekund, så 1. januar 1970. 0, 0, UTC. Bra. Så da sikrer jeg I alle fall. Ellers så vil du jo, noen av reglene her ble brått ned ganske fort da. Så den viktig, grann. Du må følge en tidsstandard, og det UTC. Og da Unix-tid. Ok, over på de kryptografiske byggesteinene. Og ja, kryptering. Jeg jo, så de vet, sørger for hemmelighold eller konfidensialitet ved å gjøre informasjon uleselig for uvedkommende. Det jo oftest målet med kryptering. Og så det ulike teknikker for å knekke ulike typer kryptering. Men målet at informasjon skal bli uleselig. Og det også viktig her at en krypteringsfunksjon. Ja, nå ble jeg litt usikker da, men I motsetning til hash da, men hash kan vel kanskje også, jeg usikker på om hash blir reknet inn som en kryptering, for en krypteringsfunksjon må kunne både låse og låse opp, altså kryptering og dekryptering hører til krypteringsfunksjonen, og dermed så vel ikke hash direkte en krypteringsfunksjon. Du kan ikke låse opp igjen en hash. Det så gått gjennom en hash-funksjon, en hash-metode. Den vanligaste krypteringen den som innebærer å bruke samme nøkkel for kryptering og dekryptering, altså låsing og opplåsing. Det blir kallet symmetrisk kryptering, har eksistert nesten uminnelig tid. Det I hvert fall en lang, lang historie med ulike krypteringsmetoder. En kjent krypteringsmetode, enkel, heter Cæsar-kryptering. Og det da Cæsar I Romerriket, så brukte den når han kommuniserte med styrkene sine. Ja, spørsmål her. Når du ser 10 confirmations, eller 10 bekreftelser, det ikke antall noder som har godkjent meg, men det antall nye blokker som har kommet til blokkjeden etter den aktuelle blokken. Dette skal vi se i sanntid litt senere I dag. Men bra spørsmål, det viktig å oppklare. Cæsar-kryptering, ja, vi skal se på, jeg tror den innebar å erstatte alle bokstaver med en bokstav 3
plasser lenger fram i lenger ute, får man si, i alfabetet. Man kan si det er shift right, det heter på programmeringsspråket, i hvert fall programmeringsspråket, i hvert fall så vart effekten slik som dette her. Du har en tekst du vil kryptere, i dette tilfellet er teksten hemmelig. Han er faktisk ordrett hemmelig. Og hvis du bruker Cæsar-kryptering, så får du den teksten her. Og dekryptert, så er du tilbake til, den opprinnelige teksten. Dette er jo selvsagt en superenkel krypteringsmetode. Man kan kanskje, altså, la oss si i gamle dager, skal vi si det, det var et nyhetsforum som heter Usenet, i gammel internettid. Der var det brukt noe, jeg tror det heter Root 13, altså Root 13. Jeg tror det var, altså det er en Cæsar-kryptering, så det innebar et skift på 13-tegn. Så det var ganske vanlig, i hvert fall hvis det var ting som var en grunn til å ikke ha en direkte leselig form. Så det har vært brukt helt frem til nå da. Og ikke fordi at det ikke skal være mulig å knekke det, men mer fordi at du skulle kanskje ikke være så geogefallende da. Så dette er en superenkel krypteringsmetode, men den viser jo da prinsippet, sant? Da skjønner de. Og dette er symmetrisk kryptering. Hva er den store utfordringen til symmetrisk kryptering? Det fungerer jo helt flott. Han er kjemperaske. Han er, sammenlignet med det vi skal se på nå med offentlig nøkkelkryptering, så er jo dette en langt avlegen krypteringsmetode. Mye kjappere, like sikker, om ikke sikrere. Hva er det store problemet? Og da går det ut for at du ikke krypterer for din egen del, at du selv skal dekryptere etterpå, sant? Da vil ikke det være noe problem, sant? Men du sender jo som regel den krypterte teksten til noen. Og da må de vite nøkkelen, og det er jo her den store utfordringen ligger. Og så var det strevet med, ja, jeg får si, ikke bare 10 år, men kanskje 100-vis av år. Hvordan skal du få overbrakt nøkkelen da? Det er jo da som blir den store utfordringen her. En ting er jo å kryptere og sende over, det er noe greit nok da. Men mottakeren kjenner jo ikke nøkkelen du har brukt. Det her offentlig nøkkelkryptografi kommer inn. Public key cryptography, så også blir kallet asymmetrisk kryptering. Og da har ikke vi bare en nøkkel, vi har to nøkler i et nøkkelpar. Vi har en offentlig nøkkel, så her er vist i grønt, den samme farge, og vi har en privat nøkkel, så er vist med rød farge her. Og det geniale her er jo at det som er kryptert med den private nøkkelen, kan dekrypteres med den offentlige. Det er jo oppfinning som har vist seg å være umåtelig viktig. Du kan selvsagt snu på dette også, slik figuren her viser. Du kan også kryptere med den offentlige nøkkelen, og dekryptere med den private. I bitcoin-sammenheng er det jo altså du krypterer mer enn private og i form av digitale signaturer, og du dekrypterer mer enn offentlige nøkkelen. Denne metoden ble oppfunnet i 1976, og to forskere, amerikanske forskere, Whitfield Diffie og Martin Hellman. Litt usikker på Hellman, men Whitfield Diffie, han fortsatt i livet, og han har vært gjest i ulike podcaster,
var sånn interessant å høre både om opphavet her, hvordan det kom fram til dette, og hans syn på bitcoin, når han nå har fulgt litt utviklingen. Anbefaler. Jeg har ikke akkurat i hovedet hva slags podcast, men jeg har hostet han i en eller annen podcast. Jeg tror også det var en engelsk mann som også kom fram til, hvis jeg ikke tenker helt feil nå, også kom fram til dette med offentlig nøkkelkryptering på uavhengig av disse to. Dessverre så jobber han i engelsk etterretning eller militær etterretning, og det var jo da hemmeligstemplet, så det ble ikke kjent for lenge etterpå. Så Diffie Hellman, de publiserte en artikkel i 76 og fikk da de som ble reknet for opphavspersoner til offentlig nøkkelkryptografi. Det er matematikk dette her, og det er tall det handler om. Og matematisk sett så er da dette to store primtall som har en forbindelse på en eller annen måte. Ja, Hellman er også i livet, men har en lavere profil enn Diffie. Ja, takk for den opplysningen. Vi skal ikke grave så mye i matematikken her, av flere grunner. Jeg tror ikke, jeg er ikke rett til å si noe om det. Men da, vi trenger ikke vite noe mer enn at det er matematikk. Det handler om primtall. Det handler om enormt store primtall som har en matematisk forbindelse. I bitcoin, jeg har ikke en skriver her. I bitcoin så er det det finnes jo flere metoder for å lage slike nøkler. I bitcoin er det brukt en metode som heter, det blir forkortet, ECDSA. Og det er altså Elliptic Curve Digital Signature Algorithm. Altså det er en algoritme som benytter seg av en matematisk funksjon som heter elliptisk kurve. Og den funksjonen så kan du generere to punkt i den kurven, så da står det i slik korresponderende sammenheng. Jeg tror ikke jeg skal si så mye mer enn da. Altså, det som er viktig å vite her, den metoden som blir brukt i dag, ECDSA, den blir snart skiftet ut. Det skjer i november nå. I en oppgradering av bitcoin som heter Taproot. Da blir det innført en signaturmetode som heter Schnorr-signaturer. Og det er vel en tysker som jeg tror heter Klaus Peter Schnorr. Han fant fram til denne metoden i 1998, og så patenterte han metoden, dessverre. Så egentlig burde ikke mye kalle opp at etter han da, men det er en annen sak. Patentet gikk ut i 2008. Det er reknet med at Satoshi Nakamoto var klar over dette, men etter det, han var vel da kommet han nå. Hen kommer så langt i arbeidet at det ble for sent å innføre Schnorr-signaturer, så har store fordeler framfor ECDSA. Men Schnorr-signaturer kommer nå i form av en oppgradering i løpet av november. I tillegg til, det er kanskje den viktigste endringen, og så er det også noen andre viktige endringer som har litt sammenheng med den nye signaturskjemaet eller den nye signaturmetoden. Det er også en viktig oppgradering her. Digitale signaturer er
på sett og vis i annen side av offentlig nøkkelkryptografi. Det henger voldsomt tett sammen med offentlig nøkkelkryptografi, men du kan egentlig si at det er et bruksområde, en applikasjon av offentlig nøkkelkryptografi. Har fått sin egen, på en måte, sitt egen stempel og sin egen og opphavspersonen her også. Altså, Diffie Hellman, de laget et forslag til digitale signaturer basert på oppfinnelsen sin med offentlig nøkkel. Men den var ikke spesielt elegant, og i 1978 kom da tre personer. Det heter vel Rivers, Shamir og Adelman, og et første bokstav i etternavnet der ble RSA. De kom opp med en digital signaturmetode som ble voldsomt utbredt. Den heter RSA-metoden, og er kanskje den dominerende metoden for digitale signaturer i dag. Nå skal vi gå gjennom hvordan en digital signatur fungerer slik. I prinsippet, vi skal lage da en digital signatur, og vi skal også vise hvordan en digital signatur blir sjekket. Dette er helt generelt, slik kan bli brukt i Bitcoin, og slik kan bli brukt i et utall andre, ja, si, nettbank, i bank-ID, ja, for så vidt. Prinsippet er akkurat det samme. Bruker her så utgangspunkt i PDF-fil. Det kan være hva som helst informasjon du vil signere. Men la oss si at du vil signere i PDF-fil, et dokument, et brev for eksempel, i PDF-format. Du kjører PDF-fil i brevet, da, om, hvis vi sier at det er et brev. Du kjører gjennom en hash-funksjon. Altså gjennom den hash-kverni, og få fram det som vi kan kalle et meldingsavtrykk. Vi kaller det også et fingeravtrykk, sant? Men det er et meldingsavtrykk av PDF-filet. Da meldingsavtrykket, da signerer du med den private nøkkelen din. Og du får da en signatur. Signaturen er altså det krypterte meldingsavtrykket, kryptert med den private nøkkelen. Du sender brevet i PDF-format sammen med signaturen til mottakeren. Og mottakeren må ta tak i signaturen. Sjekker med den offentlige nøkkelen, så da korresponderer med den private. Du har jo gitt fra deg den offentlige nøkkelen slik at mottakeren kan verifisere signaturen din. Får fram et meldingsavtrykk. Altså løser opp at det dekrypterer signaturen og får fram meldingsavtrykket. Parallelt så tar mottakeren brevet i PDF-format, kjører gjennom samme hash-funksjon, får et meldingsavtrykk, sjekker om de to meldingsavtrykket er like, og hvis de er da, så er signaturen verifisert. Dette er slik i hovedtrekk måten en digital signatur fungerer på. Og gjelder for så vidt for alle typer. I Bitcoin, i transaksjonssammenhengen, vil det jo da være en transaksjon, informasjonen i en transaksjon, ikke alle informasjonen, men deler av informasjonen i transaksjonen, blir kjørt gjennom en hash-funksjon til et meldingsavtrykk, så blir signert med privat nøkkel. Ellers samme framgangsmåte. Nett har denne også før vi tar en liten pause. Kari. Så signerer, det er noe Kari som sender bitcoin til Ola. Vi sitter på tidligere.
Og Kari signerer da og deler transaksjonen med private nøkkelen sin. Og nettverket og bitcoinbrukere sjekker da at Kari sin offentlige nøkkel stemmer, slik at signaturen henne er gyldig. Det er første del av sjekken som blir gjort. Og det er den informasjonen som ligger i det som heter losing script, eller locking script. Og så er det en del til i den totale, kan si den programmeringen som er gjort i form av en bitcoin-transaksjon. Og det er jo oppløsningsskriptet, den delen som da gjør at du kan få brukt den transaksjonen du har fått. Så i en bitcoin-transaksjon, i den prosessen, så er det både et locking-skript, altså et låsing-skript, og det er et unlocking-skript. Og begge de skriptene har jo da offentlig nøkkel, kryptering og verifisering, så innhold. Da tek vi en 15 minutts pause, og så begynner vi på at det med hash-algoritmer. Vi har jo snakket mye om hash-algoritmer, vi skal se enda litt mer på det. Ok, en liten pause da.
Ja, då är vi kanske klara. Det blir något. Om vi skulle gå lös på hash-funktioner. Bara på delskärmen här. Ja. Så, då var väl tjock att jag skulle... Där var med. Hash-funktioner, hash-algoritmer. Se på det här kvärn. Så laga en... ja, om vi säger gröt och information som blir puttad in. Vi kan kalla det ett fingeravtryck. För resultatet är alltid det samma. Mera samling. Invärderingen. Vi ska se på viktiga krav till en hash-funktion. Men något av det viktigaste här är att du inte kan gå tillbaka. Därför kan vi inte kalla det kryptering i den förstand. För det är en envägsfunktion. Brukt mycket till verifiering. Det där är brukt i cell i Bitcoin men också i andra sammanhang. Bevisa att ett dokument i en text inte har varit ändrat, för exempel. Inte ändrat undervägs, inte ändrat like, tidsmässigt. Och det är nyttigt för ja, många ting, men inte minst förhållandevis permanenta dokument. Så för exempel certifikat, licenser. Indelen kan vara villkorlig text, tal, på sig helst, längde spelar ingen roll. Resultatet är alltid en jag kallar det en sträng, men det är ju egentligen ett stort tal. Det är viktigt att få med sig här. Det är en matematisk funktion det här. Och resultatet är ett tal. För om det är tal och bokstaver så betyder det inte något annat än att det är tal. Det är bara skriva på en lite annan måte än decimalnoteringen var som jag valde med. Och de viktiga egenskaperna i en hash-funktion må vara deterministisk. Och det betyder samma invärde ska alltid ge samma utvärde. Det må vara kollisionssäker. Olika invärdeer må inte ge samma hash-värde. Och det må vara envägs. Det ska inte vara möjligt att finna tillbaka till utgångspunkten gitt hash-värdeen. Alltså hash-värdien må inte avslöra något av utgångspunktet. Och hvis du läser, detta står ju beskrivet i den här Narayanan-boki. Och då ser de, menar att de och lägger till en fjärde funktion som är hiding. Alltså, inte avslöring. Då, men jag menar att det är en del av den envägsfunktionen för det. Du kan ju tänka dig enkelt situationer där du kan gita dig till utgångspunktet bara med att se på hash-resultatet. Visst det är en ganska vanlig, ja, ett känt uttryck så kan du ju checka om det uttrycket ger den och den hash-värdien. Och därmed så har du på sätt och vis avslört hash-värdien. Så i en del tillfälle så blir... en invärde kombinerat med en villkorlig information, en villkorlig sträng om du vill. Netto för att undgå att du ska få ett känt hash-resultat eller ett hash-resultat du kommer råka att finna ut andra ting. Så det menar jag är de tre viktiga egenskaperna med en hash-funktion. En hash-funktion må uppfylla dessa så gott som möjligt för att vara en god hash-funktion. Detta var väl det samma. Ja, här var en fjärde ting här. Alltså, det är något viktigt, ja. En liten ändring i texten må ge stort utslag i hash-värde. Detta kan de testa själv. De gjorde väl det när de
når de gjorde noen oppgaver med proof of work. Hei, 1, 2, 3, og så videre. Liten endring I innverdi gir et stort utslag I utverdi, altså et helt annet hash-verdi. Bare en bitteliten endring, et punktum. Hvis du fjerner et punktum, eller legger til et punktum I, da sier Bibelen, så inngangs innverdi får du et helt annet hash-resultat. I Bitcoin det en hash-metode som heter SHA-256, som blir brukt. Man gir et resultat på 256 bit, så da igjen gir oss to opphøga I 256 mulige verdier. Og det et stort tal, et kjempestort tal. Så har 78 siffror, hvis vi har telt rett her. Hvis vi har, ja. Skriver då eller uttryckt på decimal på decimalvis eller tiotalssystemet. Då har vi Merkle tree så den sista viktiga kryptografiska byggstenen. Uppåt kallar ett kryptoforskaren Ralph Merkle och det är ett så kallat binär tree och hashvärdena. Två och två hashvärdena blir hasha samman. Alltså ja, liksom vi ser detta väl hämta ifrån du kunde hämta ifrån Bitcoin dokumentet. Vi börjar på nästa linje här för vi beveger oss upp över här. Transaktion 0 och transaktion 1 blir bägge två hasha. Hash 0, hash 1. De två värdena blir lagt samman och hasha på nytt. Det samma sker med transaktion 2 och 3. Och till slut blir fälles de värdena hash 01, hash 2, 3 slått samman och till en ny hashvärde. Och det I detta fall blir det root hashen, Merkle-värdien. Så då på en måte en ett meldingsavtryck av alla underliggande transaktioner. Det en genial måte å både spare plass, fordi I blokkheader trenger vi da bare rothashen for å sikre at ikke noen av underliggende transaksjoner har vært endret. Om vi kan også lett sjekke om en transaksjon finnes I det treet. Det både plassbesparende og en rask måte å søke fram en bestemt hashverdi. Så dette en viktig funksjon. Digital signatur og en transaksjon. Jeg var jo inne på at noen felt I en bitcoin-transaksjon blir hasha, ikke alle, men noen. Det noen som delt en DN-artikkel her. Jeg lurer på om ikke det var vår venn Robert Ness som har skrevet om bitcoin-graving. Kan det være den artikkelen? Jeg har ikke lest den, men jeg så han etter var kommet på Dagens Næringsliv. Den kan du jo gå inn og lese. For jeg rekner med den åpen, så jeg har et leserinnlegg. Tilbake til digital signering I bitcoin. Det då en hash av tidigare transaktion del av tidigare transaktion plus hash av offentlig nyckel till mottagaren så då kan kalla ett kontonummer så blir krypterat och då signerat med privat nyckel och utgör den digitala signaturen. Så ska vi se lite på adresse I Bitcoin. Altså noe av det jeg viser I presentasjonen I lysarket mine vil ikke bli spurt om til eksamen, bare for å si det. Altså denne figuren til høyre kan du jo egentlig bare glemme, men det jo for å
se hva som ligger bak. Det ligger jo ganske mye bak selv enkle ting i bitcoin. Sånn, så er det for de som vil grave videre, men det er ikke noe jeg kommer til å... Jeg forventer ikke at de skal sette seg inn i det, eller huske på det. Altså, det som er viktig derimot er... Hva er adressa i bitcoin? Hvordan fungerer den? Og hvilke ulike typer adresser har vi? I bitcoin-adressa er som regel en hash-verdi og en offentlig nøkkel. Ikke alltid, men det mest vanlige er en hash-verdi og en offentlig nøkkel. Selve prosessen med å lage den adressa er relativt komplisert, og vi skal ikke bruke noe særlig tid på det. Vi skal heller se på de ulike hovedtypene adresse og på en måte betalingsmåter i bitcoin. Helt i starten så gjorde Satoshi Nakamoto det mulig å betale direkte til IP-adresser. Kan jo lure på en person som var så opptatt av personvern, så hen tydeligvis var da, så kan en jo lure på i all verden tenkt da. For det er vel ikke spesielt lurt å kunne betale til IP-adresser i et slikt system. Så da ble det fjernet, jeg vet ikke akkurat når, men relativt fort, så det, jeg vet ikke om det har vært brukt en gang. Derimot så ble det i starten brukt en del betaling direkte til den offentlige nøkkelen. Altså, uten nok, da mener jeg at det var direkte til nøkkelen uten nok hash, og uten noen endringer og nøkkelen, liksom vi så i figuren tidligere. Heller ikke så mye brukt. Derimot er mye brukt, og de aller fleste transaksjoner som svirrer rundt i bitcoin-systemet, det er det som heter pay-to-public key hash. Det blir forkortet P2PKH. Det er måten det blir skrevet på. Og da er ikke det direkte offentlig nøkkel som er adressa, men en hasha verdi og den. Vi så jo på forrige figur at det er ikke bare det er en del fram og tilbake med den. Den blir knadd på flere måter da, men forenklet sagt en hash verdi og den offentlige nøkkelen. Og hvorfor kan det være lurt å bruke en hash verdi og ikke den offentlige nøkkelen direkte? Kanskje litt tryggere med tanke på trusselen for kvantidatamaskiner. Kanskje. En ting som er sikkert er at det er mer effektivt. Det er kortere adresse enn den offentlige nøkkelen. Og så blir da den hash-verdien, den blir kodet i noe som heter Base58. Og det betyr at hvert tegn i adressen har 58 mulige tegn. Og det er stort sett alle små og store bokstaver pluss tal i våre. Med et unntak, noen tegn og tal er teknet ut, fordi de kan skape forvirring i form av at de gjør adresser mindre leselig. For eksempel så er liten L fjernet, tallet 1 er fjernet, stor O er fjernet, tale 0 er fjernet. Ja. Så i stedet for å ha alle små og store bokstaver pluss 0 til 9, så står vi igjen med 58 mulige tegn. Og en pay to public key hash transaksjon, den er kjennetegnet i slik adressa, starter alltid med 1 i bitcoin-systemet. Et eksempel på slik adressa er gitt her. I 2012 ble det introdusert noe som heter pay-to-script hash. Så er en transaksjonsadressemetode som åpner for mer avanserte betalinger. Og det er en slags smart kontrakt for bitcoin.
Da adressesystemet er også kodet i BASE58. Og eksempel på, og alle slike adresser starter med 3. Bitcoin-adresser starter med 3. Det er PetroScript hash-adresser. Eksempel på slik sier det her. Den nyeste typen Bitcoin-adresser heter BEC32. Den har en innebygd støtte for det som heter SegWit. P2SH, P2Script hash adresse og transaksjon kan være en SegWit transaksjon, men trenger ikke være det. Men BEC32, der er det innebygd støtte til SegWit. Så det er SegWit betalinger. Den er kodet i ikke i BASE58. Der, den inneholder kun små bokstaver, altså i Bitcoin-adressa altså i pay-to-public key hash og pay-to-script hash, det er case-sensitive adresse. Det vil si at det er forskjell på en stor K og en liten K. Det er forskjell på store og små bokstaver. I BEC32 så er de store bokstavene fjernet. Du har bare små bokstaver pluss tall. Og så er det gjort noen unntak her også. Sant? Liten L er vel vekk 1. Ja. Jeg vet ikke akkurat hva tegn, men noen tegn er fjernet for å ikke skape forvirring. Og for å lette leseleiten. BEC32 type adresse starter alltid med BC1. Så, en oppsummering her av Bitcoin-adresse. Alle adresser som starter med 1, det er jo typen pay to public key hash. Alle adresser som starter med 3, pay to script hash. Og alle adresser som starter med BC1 er jo typen BEC32. Det er de 3 hovedtypene. Adressen blir jo laget på bakgrunn av den offentlige nøkkelen, og i Bitcoin og mange andre kryptovaluta så er det innført noe som heter hierarkisk deterministisk nøkkel, som er en viktig funksjon som har kommet i. Da du genererer nøkkelpar, altså privat pluss korresponderende offentlig nøkkel, med utgangspunkt i lista med engelske ord, det som blir kallet en seed, eller på norsk såfrø. De er jo de som har lastet ned i Bitcoin-lommebok, eller skaffet de i hardware-lommebok, har sikkert oppdaget at i starten så får du presentert i lista med enten 12 eller 24 engelske ord. Du må skrive den i, passe på rett rekkefølge, og passe på å gjøre meg godt. Og det er på en måte hele Bitcoin. Det er tilgangen til Bitcoin-beholdningen din. Alle nøkler som blir laget av den lommeboken, de blir laget med utgangspunkt i de ordene. Og da igjen må vi tenke tal, ikke ord. Måten det som blir brukt på er matematisk, ikke tekstlig. Ordet er bare laget fordi det er enklere å huske, enklere å skrive ned enn store tall. Men det er tall som blir generert på bakgrunnen av det ordet. Denne måten å lage nøkkelpar på gjør at hele lommeboken kan reetableres, gjenskapes, bare ved hjelp av det ordet. Så om du skulle møsse lommeboken, bli fraståelen, et eller annet skjer, bare du har de 12 eller 24 ord i, så kan du gjenskape alt. Jeg tror det er ordlista med, jeg tror det er 2016, jeg skal ikke si helt sikkert, men det er en par tusen engelske ord. Det pleier jo ofte å være et multiplum, og altså, jeg går opp i totalsystemet, men jeg er litt usikker på om det er 2016, det er i hvert fall ca. 2000 ord som blir brukt her. Vanlige engelske ord. Ord de er plukket ut, ikke på grunn av at de betyr noe spesielt, men
De er relativt korte, de er enkle, de inneholder bokstaver som gjør at de ikke så lett kan misforstås og forveksles med andre ord. Så helt like, plain English, for å si det på den måten. Klartekst, klarspråksord. En del av dette er altså en del av denne hierarkiske, deterministiske måten å lage nøkkelpar på, gjør at du får en master key, en hovednøkkel for ja, du får en hovedprivatnøkkel, master private key, og ifra den så kan du utlede en master public key. Og den blir kallet XPub, Extended Public Key. Den gjør at din måte du litt kan få oversikt over alle verdier. Så, la oss si, du kan se på den offentlige nøkkelen, så kontonummeret ditt. Og en god bitcoin- og kryptotyråding er å bruke en ny adresse for hver betaling. For å styrke personvernet. Dermed så får du ganske mange kontonummer om du vil. Og for enklere å holde styr på balansen din, saldoen din, så blir en såkalt XPub brukt, altså en Extended Public Key. Ved hjelp av den så kan du lett samle sammen, få oversikt over alle verdier som tilhører dine kontonummer, dine offentlige nøkler. Det er kraftig verktøy, så det gjør jo at den, selv om offentlig nøkkel vil du vanligvis dele, så er det fornuftig å ikke dele den med noen. Ikke det at noen kan, de kan ikke ta noen verdier fra deg, men de kan avsløre mye personlig informasjon med, om du deler den. Så den av personvernhensyn, så bør du holde den hemmelig. Men dette blir brukt av ganske mange lommebøker for å forenkle opptellingen av verdiene dine, så å si. Det er altså XPub. Så har vi når det gjelder å lage adresse, så er det noe som heter vanity address. Kan oversette det med skal vi si forfengelighetsadresse, det er litt kanskje dårlig ord, men spesialsydde adresse, det vil si, kanskje jeg kunne tenkt meg i adresser som begynte på en eller tre da, og så hadde Svein, så de neste tegnene. Da kan jo jeg lage meg ved hjelp av en slik vanity address generator. Og her ser de adresser der de kan teste ut. Da. Jeg tror ikke jeg skal bruke noe selv mer tid på det. Altså, jeg vil jo være sånn forsiktig med å bruke et slik tjeneste på, for å lage bitcoin-adresser. Da, fordi du vet jo aldri helt hvem som står bak her, og da at de skal generere nøkkelparer til deg er vel kanskje ikke voldsomt luft. For dette er jo bare litt for moroskull. Her ser de et eksempel på den eksponentielle vanskegraden, sant? For kort tegn du legger til her, så blir det eksponensielt mer vanskelig å lage denne adressen. Og det sier at med en vanlig PC da, så går det fort i taket. Du kan klare, ja, du kan lage en adresse som heter 1 bitcoin, eller 1 bitcoin. Og jeg vet ikke hvor gammelt det her er, men det vil ta noen dager før du får finne en hash så gir deg den adressen. Og legger du til et tegn til etter da, så er du plutselig opp i et år. Ja. Uh,
Bitcoin-transaksjon, ja. Vi skal se på hva skjer når du lager en bitcoin, lager en transaksjon I bitcoin. Det jo lommeboken som lager transaksjonen, sånn, så du slipper jo å tenke på det selv. Men det som skjer bak da, at det blir sett sammen en del informasjon. Først en del noen metadata. Hvis du ser på tabellen under her, så viser den feltet som I en transaksjon. Og uten at vi skal gå I detaljer her, så kan jeg se at det første et versjonsnummer. Det et flagg. Så har vi vitnesdata, altså signaturer å gjøre. Det en teljer på innverdier, og det altså hvor mange innverdier, altså input, hvor mange tidligere ubrukte transaksjoner altså inngår I denne transaksjonen på innsida, lista og input-transaksjoner. Det en teljer som sier hvor mange utverdier det og så kommer lista og utverdier. Witness, altså signatur for hver transaksjon, for hver innverdi, og et felt som heter lock time. Så har vi, du kan låse transaksjonen I et spesifisert tidsvindu. For eksempel, viktig når vi snakker om Lightning. Det flere bruksområder på dette, men ikke minst I Lightning-sammenheng, der vi skal bruke Lightning-nettverket til å betale, så låser du fast en transaksjon på hovedkjeden, og da bruker du blant annet det feltet. Viktig her, innverdi, det tidligere utverdier. Altså det hele tiden her kjeden, og altså vi tilbake til den her definisjonen av en bitcoin, av en coin, en mynt om du vil. En kjede av digitale signaturer. Dette her et system som på sett og vis biter seg selv I halen. Innverdier tidligere utverdier, ubrukte utverdier, unspent transaction output. Dette ekstremt viktig å få få inn I hovedet og få forstå. Dette hele på en måte, bitcoins virkemåte. Vi har jo da den her figuren fra bitcoin dokumentet med den kjeden og transaksjoner og kjeden og signaturer. Ja, så jeg sa så blir jo transaksjonen laget av lommeboken, så sikkert så trenger ikke vi bry oss så mye om det, men det for oss I alle fall, så det viktig å vite litt om hva som skjer på baksida her. Innverdier, referanse til utverdier og tidligere transaksjoner, altså referanse til ut I XO. Så det noe som heter skript, som består av to deler. Vi var så vidt inne på det på digitale signaturer. Det den som heter ScriptSig, og den som heter ScriptPubKey. ScriptSig, første halvdel av skriptet, så det å sjekke at den som sender transaksjonen har rett til å gjøre det. Og utverdi jo da vilkår som blir sett for at transaksjonen skal kunne brukes videre. Value. En del av utverdig output, og det jo antall satoshi. Vi vet jo da at I bitcoin-systemet det ingenting som heter bitcoin, det kun satoshi. Her under her et eksempel på interaksjon, og det feltet som da inngår. Referansen til tidligere utverdi jo da referansen til en tidligere transaksjon, og det da transaksjons-ID-en det samme som hash-verdien av den ID-en.
under value her så ser de at det mye her da. Fem bitcoin kan det være da. Ser ut så det da, men det var litt vanskelig å telle noen land her. Men uansett da, det oppgitt i Satoshi. Og så det da script pub key, så det da et sett med instruksjoner. Så da forteller hvordan denne transaksjonen kan brukes videre. Og hvis vi hadde hatt et oppfølgingskurs heller gått djupere ned i materien, så skulle vi sitte litt på hvordan blir en slik transaksjon håndtert av systemet? Altså hvordan blir disse instruksjonene håndtert? OP-dup, OP-hash 160, OP-equal verify, OP-checksig. Vi skal ikke gå inn på det, men alle Bitcoin-instruksjoner, programmeringsinstruksjoner, altså Bitcoin har et superenkelt programmeringsspråk som heter script, og alle koder, de starter med OP, understrek, litt sett, men de kan sikkert slå opp, både du har hatt referansen der, men du kan slå opp en oversikt over alle kommandoer i dette script-språket. Vi ser om det kom et spørsmål her. Ja. Hvordan kommuniserer det i Bitcoin? I Bitcoin så i Hagensaki så kommuniserte de delvis gjennom Bitcoin-systemet. Jeg mener at det der var bestemte verdier. Overføring av verdier, så da betydde, de hadde laget seg et eget kodesett, hvis jeg ikke tenker helt feil nå, at overføringen av visse verdier de tilsvarte den meldingen, så var et sett på 10 meldinger eller noe likt. Ellers, Bitcoin har en kommando som heter op-return, og det er et, på sett og vis et åpent felt, der du kan legge inn vilkårlig tekst. Ikke plass til mye da. Jeg tror det er en litt usikker, kanskje det var noen 80 tegn det er plass til. Det har vært brukt til ulike ting. En litt omstritt kommando. Noen mener at Bitcoin ikke skal brukes til å fylle opp blockchain med alt mulig som ikke er valutatransaksjoner. Men det har vært brukt til å lagre hashverdier og forskjellige ting. Det er også noen som har bygd sitt eget på et sett og vis primitive system med koder, eller mer sånn metakoder ved å bruke det her op-return. Litt omstritt, men blir brukt, har vært brukt, blir brukt. En slik transaksjon blir behandlet på en slik måte at han inngår ikke ut i EXO-databasen. Altså det er ikke en transaksjon som blir tatt vare på. Han blir lagret på blockchain, men han blir ikke en del av ut i EXO-settet. Så slik sett, han tar opp plass, diskplass, han tar ikke opp minneplass. Ja, det var en lite sidestig her, og så, ja, måten Bitcoin-transaksjonen skjer på er jo at det blir sendt fra i lommebok. Hvis det er mobil-app, så blir det sendt i en node som den lommeboken er koblet opp mot, en full node. Den full noden sender videre til sine oppkoblet noder. En fullnode er vanligvis koblet opp mot en 8-10 andre noder, varierer litt antallet, 8-12 andre noder, og slik sett så blir transaksjoner spredde i hele systemet.
Og det en til mange eller en til alle type kommunikasjon, så gjør at Bitcoin blockchain-system er lite effektivt. Da. Det er en måte å kringkaste på som krever mye ressurser, det tar lang tid. Men det er jo av en god grunn at det blir gjort slik. Så dette sprer seg i hele systemet. Nodaden utfører sjekk av transaksjonen som vi så tidligere i dag. Og de legger den til det de kaller mempool, altså en memory pool, altså en samling med transaksjoner som enda ikke er behandlet, men som ligger og venter på å bli behandlet. Graveren kjører også full noda, så var stilt spørsmål om. Og de, en eller flere, plukker opp, eller får til sin transaksjonen, og legger den i mempool, ser på gebyrstørrelsen, har da algoritmer som gjør at de plukker selvsagt de transaksjonene som har størst gebyr først. Og la oss si da at denne transaksjonen har såpass høyt gebyr at han vil komme med i den nye blokken som blir reknet på. Og graveren setter i gang og reknet på proof of work for å finne en hash-verdi som stemmer med vanskegraden, eller oppfyller kravet til vanskegrad. Og la oss si at denne graveren er heldig å finne en gyldig hash-verdi først. Da blir den nye blokken med den transaksjonen vår sendt ut til nettverket på samme måte som transaksjonen flyter rundt i systemet, så blir blokken sendt rundt og sendt videre og nodaden. Nodaden sjekker blokken slik vi så tidligere at alt stemmer. Og så det står i Bitcoin-dokumentet godkjentstempelet er egentlig at arbeidet på neste blokk er i gang. Det er det som er, det er ikke noe annet godkjent stempel enn da. Det at det blir startet arbeid på en ny blokk, da har du på en måte godkjent for foreløpig siste blokk. Ja, helt til slutt i dag noen det finnes et vel av hjelpemiddel på nettet for å studere særlig Bitcoin da, noen andre andre kryptovaluta, men det er Bitcoin vi skal bry oss om her da. Og da skal vi se noe, ja, alt etter tiden vår. Jeg har sett opp fire ulike verktøy her. Vi skal se på noen av de. Alt etter hvor mye vi har tid til her da. La oss først se på så heter TradeBlock. Noen av dere kjenner kanskje det verktøyet. Her kan en gå inn og studere Bitcoin blockchain. Kan vel også studere Ethereum, tror jeg. Det er stort sett Bitcoin jeg pleier å studere her. Det er et vindu inn i blockchain, og den er illustrert på denne måten her. Helt til høyre her har vi en oversikt over mempool, så viser både antall transaksjoner i systemet. Nå får vi ikke opp alle data her, vi prøver å laste den på nytt og se om vi får opp alle data her. Ja, nå viste jeg i alle fall for meg da. I øyeblikket er det 6200, de sier det 3 uker. Antall transaksjoner i mempool. Altså, nå er jo ikke mempool lik for alle typer noder, så du må ta dette med lite klipp av salt. Og så er det den blåe stolpen. Den gule stolpen er
verdien og samlet verdi i av de transaksjonene. Til venstre her har vi de siste blokkene. Blokk nummer 701.980 den forløpig siste blokken. Den har et tidsstempel på 24. september klokka 13.43. Ukjent gravar. Det 2841 transaksjoner i den blokken. Og har en verdi på 36.303,93 bitcoin går ut ifra at det er. Og den har totalt 0,15 bitcoin i gebyr, samlet gebyr for alle transaksjonene. Størrelsen sier det er 1,49 megabyte. Det er jo mer enn den 1 megabyte grensen, men dette er da ikke den fysiske størrelsen, men på en måte den vekta størrelsen. Så da skjedde etter den omleggingen til Segwit, uten at vi skal gå mye mer inn på det. Og her nye ser de at avstanden mellom de to siste blokkene er 13 minutter. Og så ser de at avstanden mellom de to foregående, at det var 7 minutter 41. Cirka 7 minutter her. 12 minutter her. Igjen 7 minutter. Og så vet jeg at det skal i snitt være 10 minutter mellom blokken. Og etter 2016 blokket så blir gjennomsnittstiden regnet ut, og så blir den sjekket. Er det mer enn 10 minutter mellom hver blokk? Ok, da må vi redusere litt på vanskegraden, for da går det litt for lang tid. Er det mindre enn 10 minutter? Ok, da skrur vi opp vanskegraden. Vi prøver, idealtiden er 10 minutter. 10 minutter. Og her, ja. Hvis vi ser på transaction, hvis vi ser på transaksjonene her, det kommer jo strømmene inn her. Og det er transaction hash som blir vist her. Vi kan ikke klikke på en og se på innholdet her. Da skal vi gjøre litt senere, skal vi gå litt mer i detalj der. Men det jeg tenkte vi kunne se var, de sa kanskje at det var flasha rødt, der har vi flere røde. Det er transaksjoner som blir avvist av Node eller Nodehallen, fordi det er et eller annet feil med deg. Det er en av de sjekkpunktene som vi så på, så det ikke blir oppfylt. Da var den ene, ja, vi har 2 minutter, så da kan jeg også vise en annen også nyttig sak, og det er Clark Moody's Bitcoin Dashboard. Den er spekket med informasjon. Dollarkursen. Bitcoin i dollar, og den har vel de fått med deg at han er litt på ja, avtakende i siste tiden. Det er litt ulike grunner her, men det er vel igjen er det vel Kina, så er det som heter Kina FUD, altså Fear Uncertainty Doubt, altså ulike politiske signaler fra Kina, de skaper ofte reaksjoner i, eller utslag i bitcoin-kursen da. Og nå var det kinesiske sentralbanken som presiserte at ingen kryptotransaksjoner er tillatt. Men det er fortsatt lov å oppbevare bitcoin og andre kryptovaluta, så jeg vet ikke helt hva det skal bety. Men Kina påvirker kursen kanskje mer enn jeg skulle ønske da, men slik er det.
antall sats per dollar, satoshis per dollar, i øyeblikket 2400 vel. Og vi har markedsverdien av alle bitcoin i omløp. Vi har rekordkursen så langt, 14. april tror jeg det var, nesten 65 000 dollar. Og vi et godt stykke, ja, 14. april står det, godt stykke fra da nå. Ja, det er som sagt et vel av informasjon her, for jeg bare føler at jeg bare studerer dette her, jeg har sett på de ulike feltene og ulike opplysningene her. Blockchain er jo interessant, sant? Det er vel 200 000 transaksjoner så langt i historien. Vi nærmer oss 90% av alle bitcoin sett i omløp. Det er interessant nok i seg selv. Størrelsen på UTXO-settet, altså unspent transaction output, det er 75 millioner transaksjoner. Så da ligger der ubrukte. Ganske mange av de er det som blir kallet støv, altså bittesmå transaksjoner, så resultat av splittelse, i, altså du sa jo på splitting og kombinering av verdier i bitcoin. Og det samler seg opp støv i krokaden og i UTXO-settet, og støv i bitcoin-sammenheng blir definert så en så liten verdi at han ikke er nok til å dekke gebyr, forventet gebyr. Det er en litt mer presis definisjon, men det er altså en, vi kan ta en forenklet definisjon, det er en verdi som er så liten at han ikke er økonomisk utnyttbar med dagens kurser. Dette kan jo forandre seg, sant? Men per i dag da. Ganske mange av de der ute i XO-en er da, da vi kaller støv. Det er på en måte en utfordring i seg selv da. Vi ser at blockchain i øyeblikket er 415,6 gigabyte. Så da du må ha ledig skal du laste den i før du beskjer den. Og så var vi inne på den her OP return data, altså dette frie feltet der du kunne lagre forskjellige ting. Det opptek så langt 2,6 gigabyte. Så det ligger en god del informasjon i de feltene. Jeg tror vi over tiden her, men bare så vidt å se på antall noder. Dette er de nodene som er mulig å nå. Det er nok, og det er, over, det er nesten 12 000 noder. Det er nok en god del flere, men det er de som er synlige da. Mange av de kjører gjennom det her Tor-systemet, så de kanskje kjenner til. Tor, The Onion Router. Ja, et spørsmål her som jeg kan nett ta helt på slutten. 34% RBF i mempool. Hva betyr det? Ja, det, er, det virker jo, det er jo ganske mye, men RBF står for Replace by Fee. Og det er, hvis du sender en transaksjon ut, og så er du litt knipen på gebyr, sett et lagt gebyr, så har du mulighet til å sende en ny sender på en måte transaksjonen på nytt på sett og vis med en øka, et øka gebyr. Så det er vel da et forsøk på å pumpe opp gebyret for å få transaksjonen gjennom. Det er ganske høyt da, altså over en tredjedel av slik jeg tolker det, så er over en tredjedel av transaksjonen da, av typen RBF. Ja, da, da virker ganske mye. Hvis ikke det er noe jeg misforstår her, da. Jeg skal ikke si dette for sikkert. Ok, det var alt for i dag. Det var noe mer vi skulle vise her også, men det får bli kanskje neste gang. Da ønsker jeg bare god helg, og så snakket vi på mandag, og så driver vi og jobber med å få på plass en gjest til neste vika. Litt uklart akkurat nå. Hvem det eventuelt blir. God helg til alle!